Har du enda ikke bestemt deg for hva du skal spesialisere deg innenfor? Hva med fordypning eller et årsstudium i logistikk, som er et profesjonsstudium som gir deg muligheter for jobb så vel som videre studier? Logistikk er jo alle aktivitetene som skal sikre en effektiv varestrøm fra råvareleverandører til det ferdige produktet når kunden, og god logistikk skal øke effektiviteten, redusere kostnader og bedre lønnsomhet i bedriften. Vi kan gi deg profesjonsfaglig kunnskap og forståelse om utvikling og ledelse av forsyningskjedene, derunder innkjøp, materialforsyning, produksjon og prosessforbedring, transport og distribusjon samt ledelse av forsyningskjeder. Og det er et kompetansefelt som er avgjørende for kostnadseffektive og ikke minst det med å opprettholde konkurransekraft. Vi vil altså ha fokus på de fysiske og administrative prosessene som er knyttet til det å anskaffe, håndtere, planlegge produksjon, lagre, transportere og levere varene på en måte som oppfyller kundens servicekrav på en kostnadseffektiv måte. Ja, da skal vi også ha en studietur til Göteborg i september med mange spennende bedriftsbesøk. En liten knippe av dem da. Volvo Lastbiler, eller Volvo Trucks Factory, som da er en verdensledende lastebilprodusent og har forpliktet seg til å drive utvikling og forme fremtidens landskap for bærekraftig transport. De leverer totale transportløsninger i middels til tungsegmentet og tilbyr support til kunder i mer enn 130 land. Videre så skal vi besøke svenske kullagerfabrikken SKF, som i all hovedsak baserer seg på konstruksjon og produksjon av lager, tetning og smøresystem. En liten kuriositet, de ble da grunnlagt i februar 1907. Videre så skal vi en tur innom Göteborg Havn, som har sitt hovedoppdrag å styrke næringslivet både lokalt og nasjonalt, samt skape konkurransefortrinn for nordisk industri. Gjennom å vedlikeholde, utvikle og markedsføre hele havna, legger de forholdene til rette for et sterkt og effektivt og bærekraftig godsknutepunkt. My motivation basically was to learn more about purchasing, first of all, and what goes into purchasing, what companies actually look out for when they want to acquire materials or products to produce to meet the needs of their customers. Is it cost reduction they are focused on? Is it to satisfy customers' needs such that they will be more competitive in the branch that they find themselves in? But when I got into the course, I think that I got more interested in supply chain management because of digitalization of the world now. And when you are in a company and the company is more focused on how to make use of technology, they are able to meet a wider range of customers while also reducing cost, delivering products in a very quality way to their customers. Jeg har lært masse om innkjøp, transport, Incoterms spesielt, supply chain, risikoanalyse. Supply chain 4.0 har jo vært veldig nyttig med tanke på løsninger på veldig lange leveringstider og hva som faktisk kan hjelpe bedriften i fremtiden. I feel like I have taken a bachelor's instead of a one-year course because we had practical experiences in during this course. We had to travel to companies to really see how the theoretical knowledge we acquire is applied practically. So I think I have learned a lot. I feel like I am ready to work in the job market now. Yeah. Gjennom dette året så har jeg lært mye om transport og Incoterms. Jeg har lært om forhandlinger mellom kjøper og selger, og forsyningskjeder og hvordan de er bygd opp. Jeg har også lært om viktige drivere og ledd i forsyningskjeden, og hvordan egentlig prosessen fungerer fra produkter blir produsert til de ender opp hos sluttkunden. Det som vi har lært å studere i seg selv er veldig relevant, og det er også mye som er ettertraktet i arbeidsmarkedet. I have a bachelor's in economics and sociology, and taking this one-year course, I think that has really put me in a position where I am more attractive to an employer than I was with just a bachelor's degree. So during our study, the first semester,
We had the chance to travel to Sweden, Göteborg, to be specific. And we got the opportunity to visit different companies. And one of the companies that was mesmerizing and interesting to me was Volvo. Jeg fikk se på for eksempel hvordan Volvo lastebilene ble laget. Hvordan hele flyten er fra starten helt til ferdigstilt produkt. Leveringstidene på bilene, hvor lang tid det tar. Fikk jo sett på lager, hvordan hele lagerfunksjonen til for eksempel Lindex funker. Og sentrallageret, hvordan pakker blir sendt ut til andre. Og, ja, nydelig. I internship er egentlig noe av det beste jeg har gjort. Jeg synes faktisk det var fantastisk. Du får perfekt sammenheng mellom praksis og teori. Du får bruke teorien i faktiske ting, som innkjøp. Du får snakke med deg som har drevet med det lenge. Du blir kjent med nye arbeidsgivere. Sånn som nå så har jeg funnet plassen jeg har lyst til å jobbe. Og har fått sommerjobb der, og håper på å fortsette.